Da kan vi jo ta før han kommer. Jeg tror det skal være... Jeg håper det er lyd, ellers må jeg... Vi skal se. Vi går gjennom kort plan Sturle, som du gikk gjennom omvekslingstjeneste. Og så var det arbeidsoppgaven. Ta en kjapp gjennomgang av deg. Jeg har svart på en del til en del av dere. Jeg skal prøve å svare flere. Men kan vi ikke... Her kommer Torbjørn himself. Da kan han få... Hallo? Ja, nå var det bare deg vi ventet på. Ja, det går fint. Det er eksamen da, så... tenkte du kunne si noe om, og eventuelt ta spørsmål da. Men nå må du nesten... Jeg håper jeg har lyd her. Jeg testet det jo i sted, og det skulle være da. Så jeg håper det. Hallo, ja. Jeg skal kort informere om eksamen. Så vel er nå om det blir 13-14 dager. Ja, unnskyld. Ja, 8 dager til. Og da blir vi da kjørt på eksamensrett på Viceflo. De fleste av dere er kanskje kjende med det, som har tatt eksamen over høgskolen her i alle fall de siste par årene. For noen andre er dette rare ukjent. Jeg har lagt ut en kort informasjon om hvordan en skal bruke dette verktøyet for i samband med eksamen. Det ligger på hjemmesiden til kurset på Canvas. Men kort fortalt så er det slik at når en bruker dette kurset her, eller tek eksamen i dette kurset her, slik som det er lagt opp til nå, min hjemmeeksamen, så vil en da bruke dette verktøyet kun som en innleveringsplattform. En vil ikke gjøre noe spesielt, eller utføre noe spesielle arbeidsoppgave i dette verktøyet her, bortsett fra at en får jo informasjon om selve eksamensoppgaven, den informasjonen spredt opp klokka 9. Og så gjør de selve eksamensoppgaven i et tekstbehandlingssystem, eller i et rekneark utenfor selve Viceflo. Da vil jeg tilrate at de bruker selvsagt Word som det mest vanlige tekstbehandlingssystemet, og Excel, der det er behov for det, til å løse oppgaver. Og så når de er ferdige med eksamensoppgaver, og senest klokka 1, så laster de da svaret ikke opp i Viceflo. Og så gjør de da for at det blir registrert som innlevert. Jeg vil på det sterkeste tida at de testa ut verktøyet, at de kommer inn på verktøyet nå, noen dager før eksamen. Og hvis det er noe problem, tekniske problem med verktøyet, som de nå oppdager, knyttet til bruken på deres PC, så vil jeg da tilrådde dere å ta kontakt med eksamenskontoret. I den meldingen jeg har lagt opp på Canvas, så ligger det da adress og e-post til det aktuelle eksamenskontoret, så de bør ta kontakt med deg hvis de har problem. Eller så skal dette
gå ganske greit. Som sagt, så det mange av de ikke har så erfaring med dette tidligere, og da har det gått relativt smertefritt. Har du spørsmål, så det som sagt eksamenskontoret, så det relevante plassen å stille deg spørsmål i. Så vi sterkt tilrådde ikke å ta kontakt med deg. Ja. Ja, vent da. Ja, unnskyld. Gjør det, for det viktig å gjøre det nå, snart. Ja. Ja, ja, da vil jeg som sagt prøve å ta kontakt med eksamenskontoret og sjekke med meg. Hvorfor da? Ja, da skjønner jeg ikke. Hvorfor skal du stå? Du skal levere en prøve? Prøveinlevering til Bitcoin? Nei, det er ikke noen prøveinlevering nå til Bitcoin til eksamen. Nei, det er det ikke. Ok, nei, slik direkte testing men jeg ikke lagt opp til uten at jeg kjenner til da. Ulempen med Weislo at vi som faglærer kjenner dette var så dårlig. Det et godt poeng. Men i og med etter å oppnevne til eksamen så ligger vi jo inne i eksamenslista, så jeg skjønner ikke helt annet, men det er viktig å ta kontakt med. Ja, det var eksamen. Jeg vil Torbjørn skal jo ta en prat etterpå om de praktiske tingene. Både med lage oppgave og hva vi skal håndtere der. Det var et spørsmål tidligere her om hvem sensor? Jeg har utført egen sensor, men det vel en med-sensor? Eller? Ja, det en ekstern sensor. Og da det en guttorm? Platerbø? Nei. Det ikke? Nei, det var klage... Nei, det var... Ja, det stemmer da. Kristin Lindru? Ja, ja. Kristin Lindru også. Hun er professor på Fakultet for Ingeniørfag. Ja. Kristin Lindru da? Ja, ja. Så hun er med sensor. Ja, då. Ja. Då måste jag ta en prat med hon då. Vi finner ut vilken nivå vi ska lägga oss på, hur vi ska hantera olika ting. Ja. Ja, för att det är en speciell utfordring med detta ämne här och sensorering detta ämne här. Och det är att kvaliteten här är grejt, inte grejt, bestått, inte bestått, så inte på här standet. Och då gör att innan man diskuterar vad slags nivå man ska ligga på för att få grej. Mm. Så därför vi tar en prat om. Det var också ett spörsmål här om detta här med alltså kopiering ifrån nätet och klassera högskolan har ju någon politik på alltså plagiatkontroll och den typen. Jag tänker att det inte är någon stor sak i detta kurset. Nej, jag menar inte det. Nu måste jag säga att visst jag hade fått ett spörsmål för 2017 så skulle jag svart ganska grepp på det. Nu är det steg jag förstår men då lever jag in i Weislo så får min automatisk information om det har gjort en plagiatkontroll. Så ni får då information om hur stor andel uppgav och som det räknas om. Ja. Mm.
Men vi kommer ikke til å legge noe spesielt vekt på det til når vi retter denne eksamen her, i og med at vi har jo mer eksamen for så vidt. Men det som da er viktig, det er at når det da skriver av, så bør de referere til kjeldene ikke. Ja. Det er viktig. For at da forteller litt om akademisk redelighet, så selv om vi får fram en høy prosent her av avskrift, så er det viktig at det da refererer til kjeldene. Ja, jeg har kort gjent her, altså selve Viceflow-verktøy gjennomfører en plagiatkontroll, men det blir ikke voldsomt viktig i dette kurset, men for å være på sikre siden, dokumenter kjelden i størst mulig grad, for da er det på trygg grunn. Men noe stor sak er ikke dette. Det er ikke i dette kurset. Og det er som sagt, stått ikke stått, greid ikke greid. Så, og jeg tror vi kan si at ja, jeg får snakke med Kristin da, men at listet ikke blir lagt kjempehøyt her. Det tror jeg. Dette er jo også, det ligger litt i kurset sin natur. Det ligger litt også, det er første gangen kurset blir Hilde, de er på en måte prøvekaniner for oss og ta hensyn til det. Ikke er det noe klare, tydelige lærebok heller, sant? Det er stoff samlet litt her og litt der, så det, ja, alt dette tiser jeg at vi er ganske liberale i karaktersettingen. Det var eksamen, og har jeg spørsmål, så enten eksamenskontoret, eller meg eller Torbjørn, ja. Så viktig er jo at de får tilgang til verktøyet, det må jeg i hvert fall sørge for. Så vi må rett sjekke hva som er grunnen til at de ikke gjør det da. De som er utenfor høyskolen da. Forrige gang hadde vi Sturle Sundi fra Florø med oss. Han driver vekslingstjenester av Bitmynt.no. Den eldste bitcoin-vekslen i vekslingstjenester her til lands. Om han er den største, det vet jeg ikke, men han er en ganske stor bitcoin-veksler i Norge. Han delte inn i børser og vekslingstjeneste. Og med børs mente han en plattform for å la andre drive veksling. Det er viktig her. Det er ikke børsen selv som driver veksling. De tilbyr bare i tjenester for å la andre drive kjøp og salg. Men samtidig tilbyr de også andre ting. De tradisjonelle kryptobørsene formidler da kjøp og salg med individuelle. Det kan jo også være bedrifter. Du vet jo ikke helt hvem som står bak de som kjøper og selger her. De fungerer, da sier det matchmakers, de finner da frem til best mulig samsvar med å kjøpe og salg, og gjennomføre en handel. Men de lagrer også penger. De lagrer fiat-valuta, det vil si at de tilbyr et kontosystem da, for brukeren. Du overfører norske kroner, eller euro, eller dollar til en konto på vekslingstjeneste da. Og så bruker du den til å handle kryptovaluta. Og de tilbyr også lagring av kryptovaluta. Og akkurat det siste der er, særlig det siste der er forbundet med høy risiko. Og de store skandalene som har vært i bitcoin-systemet og bitcoin-universet er knytt til hacking av børser og vekslingstjeneste. Det er ikke bitcoin-programvare eller bitcoin-systemet som har hatt svakheter, men de som håndterer penger for andre. De husker da at det er et slags jungelord i kryptoverden som heter ikke dine nøkler, ikke dine penger. Not your keys, not your money.
Og hvis de har pengene, eller hvis de har bitcoin eller annen kryptovaluta liggende på i innvekslingstjenester eller en børs, så kommer de i den kategorien. Da er det vekslingstjenester som kontrollerer de private nøkkelene, ikke de selv. De selv har tilgang, selvsagt, men kontrollen ligger først og fremst i vekslingstjenester. Det er risikabelt. Det må jeg være klar over. Mange har tapt mye store summer på slikt. Så finnes det kryptobørser. Det finnes børser som bare handler med kryptovaluta. Men prinsippet det samme. Det er matchmaking. Det er en plattform for kjøp og salg blant individuelle aktører. Så det er børsen. Børsen er en handelsplass. Det er jo børsen i vanlig forstand. Og det er en handelsplass. Plass til en handelsplattform for aktører å handle. Det er ikke børsen, det er ikke Oslo Børs som kjøper aksjer, selger aksjer. Oslo Børs tilbyr bare systemet og plattformen. Og Oslo Børs oppbevarer heller ikke penger, slik at det er jo like, det er ikke slik tradisjonell, slik som kryptobørsen. Det var børsen, og så var det vekslingstjeneste. I vekslingstjenester, den skiller seg fra børsen med at det er de som da tilbyr tjenester som kjøper og selger valuta. Da handler du med vekslingstjenester. Sturle Sunde, han driver i vekslingstjenester. Og hvis de handler med Sturle, så handler de med han selv, ikke noen av hans kunder. Da er det han som kjøper og selger. De tjenestene kan også oppbevare penger på samme måte som børsen. Sturle gjør det ikke, men det finnes de som gjør det. Så det er begge typer der, men det er viktig her. Her handler det om mer selve tjenester. Og på samme måte som børs, så finnes det også rene kryptovekslingstjenester. Opererer bare med kryptovaluta. Og fordelen med det samme med for børsen, du slipper en del utfordringer med regulering hvis du bare handler med kryptovaluta. For det er koblingen mellom vanlige penger og krypto som er, skal vi si, problematisk. I alle fall da får du regelverket fullt inn. Så hvis du heller under fiat, så slipper du under en del regulering. Det er de to hovedtyper, den vekslingsformen, vekslingstyper. Så finnes det det han kaller hybridtjeneste. Det er det tjeneste som bare håndterer deler av en vekslingsprosess. Og det mest kjente og mest brukte er jo det som heter local bitcoins. Så jeg kjøper salg av kryptovaluta mellom enkeltaktører. Og da er local bitcoins i dette tilfellet en, fungerer ofte som en domstol da. En ting er at det er en markedsplass, de tilbyr en markedsplass der du kan se hvem er som selger, hvem er som kjøper kryptovaluta. Og så vil de også prøve å håndtere konflikter hvis det er konflikt mellom kjøper og selger. Så vil de gå inn og så ta stilling til den konflikten. Det er såkalt hybridtjenester. Det var vekslingstjeneste, vekslingsbørsa. Kjapt gå gjennom arbeidsoppgaven. Det første det var å rekne ut gebyr per transaksjon for de fem siste blokkene som de finner på var oppgitt tradeblock, kom det kunne være egentlig, hva som helst tjenester. Det enkleste er summer alle gebyr i de fem blokkene, delt på summen av transaksjoner. Da får de gjennomsnitts gebyr per transaksjon i bitcoin, og så rekner de da om til kanskje amerikanske dollar i første omgang, og så norske kroner, eller direkte om i norske kroner direkte, det er alltid. Men dette er jo da den enkleste måten å gjøre det på. Jeg ser noen har
fler måter att göra det på samt. Men det är det enklaste tror jag. Någon har tagit genomsnittet i hver block och så tagit genomsnittet där igen. Det går också an att göra. Och så är det spørsmål om hva kan en aktör som har mer än 50% av graveresursen i bitcoin göra? Och särskilt om han då har alltså heter det onde hensikte, alltså om han är av den uärliga typen. Då kan han först och främst bruka egna bitcoin flera gånger, alltså det här double spend problemet. Och viktigt då är att han kan inte göra det liksom utan vidare. Han må då driva graving i det skjulte. Utan att annonsera blocken så bygger han upp sin egen förlängelse av blockkedjan. För han har mer resurser än resten av nätverket så vill han statistiskt sett finna blocken för. Så han kan laga sig i längre kedja privat. Mens han brukar samma bitcoin på den öppna officiella blockkedjan. På ett visst tidspunkt så annonserar han den längre kedjan sig till nätverket. Den må nätverket godta för den är längre än den existerande och han har följt reglerna. Viktigt, han kan inte ändra reglerna. Han håller sig till reglerna. Men han gräver i det skjulta och brukar bitcoin bägge platser. Och så får han godkänt den nya blocket sig och så får han på en måte gjort om sina egna transaktioner. Han får brukt bitcoin flera gånger. Det är måten double spend, dubbelbruk föregår på. Han kan också censurera transaktioner på den måten att han kan nekta och ta in transaktioner från andra, om han inte vill. För gravaren det bestämmer hur många transaktioner de vill plocka upp. Det är helt upp till hver enkel gravar. Kan inte ta med transaktioner helt enkelt. Kan ha tomme blocker. Allt detta går de önskar. Så han kan stoppa andra sina transaktioner. Vad som är viktigt kan inte ta andra sina bitcoin, andra sina krypto och detta. Det är viktigt också på. Det går inte. Men det är klart ett sikt angrepp vill ju då och gå ut över tillit och trovärdighet, sant? Så det är stor fara för att värdien då vill stupa, kanske mot noll. Så den som genomför något, jag måste ju tänka över, vad vill du tjäna mest på? Men mindre du har ett starkt önske om att ölla bitcoin då, det är ju det en del som har då. Det kan ju vara motiv i sig själv då, men visst det är ekonomiska motiv så måste du tänka när du gör något. För du har mer än 50% av resurserna, du vill finna de flesta blocken, du vill tjäna mer än halvparten i nya bitcoin. Och då vill du ha intresse att hålla värdien uppe. Så ja, men det är viktigt vad de kan göra och inte kan göra. Och så var det en första transaktion i ett block. Så hade en output som heter på 12,60 plus bitcoin. Första transaktion i alla blocket, den heter Coinbase. Det är alltid en Coinbase-transaktion i block. Även om det är ingen andra transaktioner i blocket så är det alltid en Coinbase. För det är finalen till gravaren. Den är per dato 12,5 bitcoin. Den följer en halveringsmodell som jag snackar om. Blir halverat cirka kvart fjärde år. I tillägg till 12,5 bitcoin så är det också samlad gebyr för alla transaktioner i blocket, klicka att du kommer upp till lite mer än 12,5 bitcoin. Så var det en andra transaktion i samma block, det var tillfälligt då. I uklart formulerat uppgåva står det, så det må jag ta på mig. Det kunde ha varit tydligare, för här är det vanskeligt att säga hur som har skett här. Det är ingen klar, ingen så helt säkert kan säga hur som har skett. Det jag ville fram till var en typisk bitcoin-transaktion. Med en input, två output. En ingångsvärde, två utgångsvärde. Och då är så regel den ena utgångsvärde en växelpengar. Så regel.
spørsmål. Ja, kan det være at den manipulen som liksom leverer ut deler bytter da, mellom deg som med? Da kan det være, ja. Og det var en litt annen typ, altså det var en litt annen, det var en som betaler ut til voldsomt mange. Så har du en, så regel en input, og du har voldsomt mange output. Så i dette tilfellet var det neppe der, for det her var det bare to utgående transaksjoner. En relativt stor, en liten. Hva som var K her er vanskelig å si da. Var det der, ja. Ja, da... Akkurat. Ja, da kan du tyde på at det en utbetaling. Ja. Da kan det. Som sagt, dette, jeg får prøve å være litt tydeligere til eksamen. Spørsmål om i Merkel rot? Ja, spørsmål for Torbjørn. Hvis de får noe, så er det jo klart for de kan på eksamen. Og da må godt hende at ikke flinke nok til å formere. Så må det bare være presise på å skrive hva er de forutsetter ligger i spørsmålet. Det er viktig. Ja. Det er viktig. Presisere da hva slags forutsetninger de lager til grunn for eksamensoppgaven. Viktig presisering fra Torbjørn der. Er det jo klart? Skriv hvordan de oppfatter oppgaver, for da blir det så regel rett svar uansett hva, fordi dikka tolkning er da viktig for svaret de gir. Ja, det var viktig. I mørkerot er jo da hashing av hashverdier opp til du står rett med en hashverdi. Og det geniale med den er at du trenger bare lagre da den siste verdien, for alle endringer. Hvis noen prøver å endre en transaksjon, 9 i dag, 3, så vil det slå ut med en gang i root-hashen. Så det mye brukt måte å spare plass på, og det enklere å finne frem til verdier. Siste inflasjon i bitcoin i 2018, der var jeg igjen litt upresis. Det fremmer å være presis i oppgavestilling. Der har jeg litt, der må jeg jobbe med noen når vi kom her. For jeg tenkte i hovedet mitt at det skulle være hele 2018, men hvorfor skrev jeg ikke det da? Nei, det gjorde jeg ikke. Så derfor er det to mulige svar her. Det er jo inflasjon frem til å de leverte oppgave. Og det er helt rett svar. Og det er jo superenkelt, sant? Hvor mange bitcoin er det nå? Minus hvor mange var det i starten av året? Og den er jo ikke en delt på utgangspunktet da. Men jeg vil jo egentlig frem til hvor mange bitcoin blir laget i løpet av et år. Og det er jo 12,5 nye bitcoin i hver blokk. Det 10 minutter i gjennomsnitt mellom hver blokk. Altså 12,5 ganger 6 i en time. Det 24 timer i døgnet. Det 365 dager i året. Da har de antall nye bitcoin. Og det er klart at dette av og til teker det 11 minutter, av og til teker det 9 minutter, noen ganger teker det faktisk en time før en ny blokk blir funnet. Så dette er litt slik, men modellen er grei. Modellen er slik som det er der, for tilførsel av ny bitcoin. Og så kan realiteten være litt annerledes da, men dette var da. Så hvis de bruker det, så skulle de komme frem til en inflasjon på 3,9% i 2018. Ja. 6, ja. I ny blokk hver 10. minutt. Og det er... Da blir det 6 nye blokker per time. Hvis du sier hver 10. minutt, så blir det 6 i gjennomsnitt 6 nye blokker i en time per time. Da var arbeidsoppgaven, og... De har levert, og det ser bra ut, må jeg si. Også bra. Så skal vi resten av tiden gå og gjøre noe av de viktigste tingene, så langt vi kommer i hvert fall. Det jeg oppfatter som viktigste, og så kan det hende at de har ting som de mener er viktige, så vi må bare spørre om. Men jeg vil si at
får garantert spørsmål ifra dette på eksamen, sant? Så uansett, kan de mye av dette, så er det ikke noe problem. Da klarer de med glans. Vi må jo da, noe av det viktigste å skjønne hva som skjer når en bitcoin, eller verdier blir overført i bitcoin-systemet. Det på en måte helt, helt essensielt. Vi skal gjøre noe da, steg for steg. Og da må vi også gå innom denne konsensusmekanismen, proof of work, arbeidsinnsatsen, så ligger til grunn. Prøv å forstå hvorfor, hvorfor det lager slik. Litt om riktige byggesteiner. Jeg kommer ikke til å gå helt inn på detaljene her. Ikke på eksamen heller, sant? Fordi jeg forventer ikke at vi skal forstå digitale signaturer. Og heller ikke hash-funksjoner slik sett. Du må vite hva det men og hvordan det fungerer i bitcoin, men ellers bare på et overordnet nivå. De viktige brukergruppene i bitcoin-systemet, maktfordelingsprinsippet, så det jo ikke, så hørte på Torbjørn Bull Jensen, så hadde en glimrende presentasjon på seminaret vårt. Jeg falt opp det, han var kjempebra. Han snakket jo om maktfordelingsprinsippet, og det en fin analogi da, vi skal se på det. Vi må se på bitcoin som en infrastruktur, og se litt på arkitekturen, altså de ulike lagene i dette systemet. Det var så viktig også. Da fører oss over på forskjellen på å åpne og lukke blokkjede. Vi må inn og kjøre litt mer på det her med forgreininger. Det en viktig del av kryptovaluta, en og en stor utfordring da. Men en viktig del her, og den, ja. Leif Oppstad, han snakket om bitcoin fra et økonomisk perspektiv, og vi prøver å repetere kort noen hovedpunkt han hadde, og så diskuterte vi jo punkt i hans på forelesingen etterpå. Jeg skal ikke si at vi arresterte han på alle punkt, men det var en del ting vi ikke var, vi var litt uenige om da. Han hadde en del poeng som vi var enige i, og så hadde han noen poeng som i hvert fall jeg ikke var enige i, så litt om det. Tiden til etter, så ser vi på valutahandel. Viktigste ting der. Og så er det bare, jeg har listet noen ressurser, for de er jo nå så interessert i dette at de må selvsagt lese mer om det. Og så er det evaluering. Så ikke en del av i dag, men det er viktig med en evaluering av kurset. Og da vet jeg ikke om høgskolen har spesielt opplegg. Hvis ikke så lager jeg mitt eget da, men derfor må jeg finne ut med en Torbjørn da. Men jeg vil at de, jeg håper så mange som mulig, helst alle, svarer på noen enkle spørsmål om kurset. Det skal ikke være en lang spørreundersøkelse. Så da finner jeg ut med Torbjørn hva som gjør da. Hvis ikke de har system, så lager jeg min egen opplegg. Nei, da lager jeg mitt egen. Det er greit. Og da skal selvsagt være en anonym evaluering. Ja. En bitcoin-transaksjon. Jeg skulle gjerne ha tegnet her, men i og med at jeg sitter jo borten til jeg er borten på hendene og føttene nesten, så jeg får ikke gjort det. Ikke at jeg er flink å tegne, men slike ting er mye lettere å illustrere med å tegne. Da får du prøve å forklare det da. Og så må du bare spørre om det er sant, for dette er superviktig. En bitcoin-transaksjon, og her er det Kari som overfører en bitcoin til Ola. Kari har en lommebok, sannsynligvis en mobillommebok, og hun bruker den, sender en bitcoin til Ola. Den transaksjonen er jo da bare en melding. En melding der det står en del ting, der står de adressa fra. Det står referert til en tidligere input. Og det står hvem denne skal gå til. Det står mengden bitcoin. Det står ikke mengden bitcoin, det står jo mengden satoshi. Fordi i bitcoin så eksisterer bare satoshi.
Alltså han, vår vän Klaus Johan Myrvold ville ha kallt Øyre. Han så hade en fascinerande rättskrivning för det känns ut han. Øyre. Bitcoins Øyre, det är av Satoshi. Men när Kari sender han klickar på send så går den meldingen, alltså den transaktionen, går till dig fullklient nu då den hon har kontakt med. För hon är kopplad upp via sin Bitcoin-lommebok så är hon kopplad upp till 5-10 fullklienter. Hon sender meldingen till dig. De sender meldingen vidare till dig så de har kontakt med. Ringa i vattnet. Till slut har hela Bitcoin-nätverket fått den transaktionen. Alla. Och vill märka fullklient brukare. Det är det som är det centrala här. De som kör fullständig programvaran på sin PC eller Mac. Alla har den transaktionen liggande hos sig. Och den blir lagt i det som heter mempool. Alltså uppbevaringen av transaktioner som inte är behandlad ändå. Huxa, det som är vanskligt här är att vi tänker alltid server, vi tänker alltid en central plats, vi tänker en databas. Men den här mempool som vi snackar om, den existerar på alla PC:er som deltar i Bitcoin. Alla har sin lista med transaktioner. Gravaren kör också fullklient. De har också i lista med transaktioner. De får in transaktionen från sina kontakter, från nätverket. Ja, till slut har jag nått alla Nordraden, inklusive Gravaraden. Nordraden måste checka en del basisting, att meldingen är formaterad på rätt måte. Att det refererar till en input som inte är brukt för. Alltså, det är standardting, så Nordraden, fullklient Nordraden, checka. Hvis ikke den følger reglene, den transaksjonen, så avviser de den. Graveren kjører også fullklienter imot de transaksjonene på akkurat samme måte som andre fullklienter. De plukker opp transaksjonene de vil inkludere i blokket, og de står helt fritt til å plukke transaksjoner. De tar jo de som har høyst gebyr først. Og hvis det er noen som ikke har gebyr, så kan de si de får ikke vente, eller ja. De står helt fritt i å plukke transaksjoner, sette de sammen i ny blokk, og så begynner de å rekne arbeidet. Fordi de skal frem til en hash-verdi, så er hashen og sentrale felt i den blokken. Slik at de transaksjonene som de vil å inkludere, de vil påvirke den hash-verdien. Dette er også viktig. Ulike gravere kommer frem til ulik hash-verdi. Det er ikke en hash-verdi en skal frem til her. Och det är grund till att hashvärdet ska vara mindre än uppgitt tal, uppgitt vanskegrad. Och det betyder att det är egentligen inte oändligt, men det är ganska många svar som är rätt här. Men det ska bara vara mindre än en störelse. Så räknar vi på hela livet. Den första som finner fram till en hashvärde som är mindre än det uppgitt talet annonserar den till nätverket. Send ut melding på samme måte til transaksjonen, så går det andre vegen. Send ut en melding til alle i nettverket. Her er en ny blokk. Dette er hash-verdien vi har kommet frem til. Fullklient nå da den sjekker at dette stemmer. Og det er jo sånn enkelt. Du gjør bare en samme hash som graveren har gjort, og sier at ok, verdien er mindre enn vanskegraden. De sjekker et par andre ting også. Blokket er korrekt. De sjekker blant annet at graveren ikke har tildelt seg selv mer enn 12,5 nye bitcoin. Det var litt viktig. Ja, en del sikkert kontroller. Altså, fullklientene og kontrollfunksjonen er også viktig. De kontrollerer i forkant, altså de kontrollerer transaksjonene før de er kommet i blokket. De kontrollerer blokket etter at de er ferdige. Da er alle enige om at dette var god greie, så blir blokket lagt til blokkida. Det skjer på alle PC-ene som er med i nettverket. Det skjer overalt. Og så begynner jo prosessen på nytt igjen. Full fart. Grav. Finn neste. Slik går det. Slik har det gått snart i 10 år nå. Ja. Så da, slik vekser blokkida. Så er det jo slik at og dette var da
bare kort om den digitale signaturen. Når Kari sender bitcoin ifra sin lommebok, så signerer hun en melding med sin private nøkkel. Og så oppgir hun Ola sin offentlige nøkkel som mottaker. Dette slik signaturen virker. Offentlig nøkkel, kjent for alle, bortsett fra det her blir han da, for å gjøre det litt mer komplisert, så blir jo den offentlige nøkkelen hasha da, et par ganger. Så han jo heller ikke, offentlig nøkkel ikke vist i klartekst, men det den som skjuler seg bak hasha-verdien da. Hva skjer da om Kari vil sende to transaksjoner? Kan det hende at hun prøver å lure systemet da? Men en gang hun har sendt til Ola, for hun kjøper et eller annet av Ola verdt en bitcoin. Men med det samme hun har gjort da, så sender hun en ny transaksjon, samme bitcoin, til nettverket. Begge transaksjoner gyldige. Fordi du vet jo aldri hvorfor en som kommer først frem til mottaker her. Det kan være henne egen, eller det kan være den til Ola. Det kan ikke nettverket vite. Begge transaksjonene gyldige. Du vet ikke noe om at hun prøver å lure nettverket. Det kan ikke de vite. Så begge transaksjonene gyldige. Graveren vil bare plukke opp en av dem, for han vil jo sjekke at denne ikke... Hvis han får to transaksjoner, så begge refererer til samme input, så vil han skjønne at noe feil. Så han plukker en av dem. Og inkludere. Men det kan jo hende at en annen graver velger den andre og inkludere i C-block. Og du vet jo ikke hvem som finner den verdien, og så hvem som får den gyldige blokken først da. Og det gjør at du får ofte slike forgreininger i blokkjede og i bitcoin også. Det når to gravere finner i blokk omtrent på samme tid. Sender ut til nettverket, begge blokken korrekte. Følger alle regler. På et visst tidspunkt så får du da i forgreining av blokkjede, ubevisst. Men det ikke planlagt. Forgreining, men det skjer fordi to gravere finner verdien omtrent på samme tid. Og hva skal vi gjøre da? Skal vi stoppe hele systemet og si, hei, vent litt, nå er det problem her, nå får vi bestemme oss. Skal vi ta en avstemning? Hvorfor en er den gyldige her, eller den vi skal bygge på? Nei, dette må nettverket finne ut av selv. Graveren må bestemme seg, skal jeg bygge på den gråe, eller skal jeg bygge på den svarte blokken? Altså, må jeg velge jeg. Ok. Jeg velger den gråe. Og så fortsetter jeg å bygge på den. Det er lite sannsynlig at blokk nummer to i et liv for greining blir funnet på samme tid. Dette er jo like eksponensiell... Det er lite sannsynlig. Det kan selvsagt gå an, men det er lite sannsynlig. Og i hvert fall ikke blokk nummer tre. Det er også nesten umulig at vi finner tre blokker på samme tid. Det har vel ikke skjedd. Det har vi kanskje sett at vi har funnet to da. I hvert fall, når den andre blokken kommer, så vil det bli klart for den her at dette er bortkastet arbeid, sant? Fordi her blir den tre blokken funnet raskest på den svarte delen. Ergo. Hva skjer med denne her? Ja. Blir oppløst. Transaksjonen tilbake til mempool, eller til denne oppbevaringsplassen. For vi kan jo ikke ha forgreininger. Det går ikke an. Da får vi for så vidt en ny kryptovaluta. Så det går ikke. Det må løses og tilbake. Og så til slutt så har du da, du har alltid den lengste tida forstått så mest samlet reknekraft. Det er ikke antall blokker her, det er mest samlet reknekraft. Det er alltid den gyldige og korrekte tida. Så nå skal du lete deg frem til hvorfor jeg her, hvis du ser forgreininger, hvorfor jeg gjør den korrekte her? Det er den som har mest reknekraft bak seg. Det er den svarte her.
De vil være den gyldige. Og slike forgreninger oppstår spontant, og de blir løst av seg selv nærmest. Vi stopper der, tek 10 minutter pause, og så begynner vi at det er mulig at det er møte her ute i, så da er det greit om de går ut den vegen og kanskje en tur ut, eller ja, da ser det jo. Går det for du får lov å bruke en slik Coinbase-transaksjon? Og da skulle du være helt sikker på 100 blokker, det kan umulig at etter 100 blokker så er det ganske klart hvem som har funnet vunnet. Det var slik. Jo, det er det, men samtidig så er det. Nej men så Helga sa du kunde ju faktiskt ha du kunde faktiskt avgjort detta med vem har den lägsta värdet då för det är ju om jag kommer fram till en liten värde vanskegraden är ju när man snackar om öka vanskegraden så ska du fram till ett mindre tal. Och du kunde faktiskt sagt att okej, den ena hashvärden är mindre än den andra då är den blocki. Då hade du spart en del resurser. Du förstår så detta, vet du har ju liksom Bitcoin Improvement Proposal BIP. Ja då. Ett examen så tar du för att se en förbättring av systemet. Ja, det var tufft. Vi ska ja, den längsta kön, alltså då förstått så mest räknekraft, mest samlad räknekraft, det är den korrekta. Detta är en illustration på försök på den här double spending och det är Alice och Bob här. Alice och då beställer varor ifrån Bob. Sänder en transaktion på 5 bitcoin, men samtidigt så sänder du en transaktion på 5 bitcoin till sig själv och där samma referens, sant? Refererar samma input, alltså samma bitcoin brukt, försökt, brukt 2 gånger. Och Bob, hvis han är oförsiktig, så i och med att det här kan i block bli upplöst och sånt, och transaktionen är egentligen ogyldig och tillbaka först, så måste du vara försiktig med att sända varor för att du är helt säker på att betalningen är i orden. Hvis inte så riskerar du att rätt och rätt tape pengar här. För nätverket har ingen möjlighet att veta varför en av dessa två kommer först fram till gravaren. Nej, det är bara sett så extremt högt att det inte ska vara någon slags sannsynlighet för att du får brukt denna belöningen utan att det är reell bitcoin. Jeg vet ikke, 100 blokker er på 24, det er vel cirka 4 timer. Ja, det var 6 i timen, sånn så. Men det er jo den Coinbase-transaksjonen. Når det gjelder vanlige transaksjoner, så er det, ja, da er det vanlig å rekne 5-6 blokker, altså en time. I en timme är det praktiskt omöjligt att göra om på i Bitcoin blockkedja. Men det, visst det är lite större värderingar då, alltså visst det är små summor så är så bryr du dig inte om det då, men visst det är större ting, då bör du vänta en timme. Ja. Det var med 2 gravar och fin i block på samma tid, det har vi gått igenom. Det är mekanismer för att lösa det, men det är bara att räkna vidare egentligen till lösningen då. Men hvis vi tänker nu, för det får ju ofta spörsmål, den här meningslösa energibruken i bitcoin, hur ska det vara gott för? Men hur hade skett här hvis vi inte hade haft proof of work och den här måten och lägga till transaktioner i nätverket. Hur hade det skett? Jag säger att vi inte hade haft
Hvordan skal nettverket komme frem til hva som rett og ikke rett da? Av seg selv, uten noen form for... Hvis du har en i midten som sier at dette er rett, det er greit, det er jo dagens system, banken, eller... Det er jo enklere. Men hvis ikke du har det, så må du ha en mekanisme for å komme frem til sannhet da, eller alle må være enige om at dette er det som gjelder. Og da gjør den rekneøvelsen, så i bitcoin er garantien for at ting ikke blir tuklet med. Uten da så ville det vært lett å bruke penger om igjen. Dobbelspending. Det var litt så bare da. Det finnes andre konsensusmekanismer, altså andre måter å komme til enighet. En proof of work. Vi var innom noe av de vanligste. Den mest vanlige i tillegg til proof of work er noe som heter proof of stake. Så satser du din egen beholdning i kryptovaluta. Du ser den på sperret konto egentlig. Med at du da godkjenner i ny blokk, altså samler transaksjoner til ny blokk. Så sperrer du beløpet ditt på egen konto, for å si det litt enkelt. Deponere. Og gjør du en eller annen feil da, eller hvis du prøver å lure nettverket, så mister du alt. Men oppfører det fint, så får du en liten belønning. Det er proof of stake. De bruker ikke ekstra energi. Men problemet med den er at... Når de sier at de rike blir rikere, altså, den har en tendens til å forsterke skjevhet i beholdningen. For det er de som har mest, eier mest kryptovaluta, som får mest å si, og får mest belønning. Slik er det ikke i bitcoin. Det spiller ingen rolle hvor mange bitcoin du eier, du har ikke noe mer å si i nettverket. Spelar ingen roll. Ethereum har sagt att de ska gå över till proof of stake. De har inte gjort det ändå. Och de har utsett det flera gånger. För det är fortsatt är det problematiskt med den metoden. Men det blir ju intressant att se när Ethereum når och visst de ändligen gör det. För då får de den första testen på något skickligt värdefullt då. Ja. Tenker du noe i proof of stake? Nei, det kan jo være, altså, du kunne jo hatt proof of stake i bitcoin. Du har ikke det, men hvis det var det, så kunne du hatt 12,5. Du kunne hatt samme modellen med halvering. For den proof of stake og proof of work, det har ikke noe å si om hvor stor belønningen er. Det er bare den, du kan kalle den monetære politikken. Hvordan skal du fordele da et gitt antall mynter? Hvordan skal du spre deg utover? Men heldig da, hvor mye må du eie for at du får lov å delta i den proof of stake? Det er et annet spørsmål, det vet jeg ikke. De som eier mest har størst mulighet til å på en måte, lage nye blokker da. Men jeg vet ikke om det er noen spesielle grenser eller regler. Torbjørn Bull-Jensen, han hadde den trekanten her, og det er da det såkalte maktfordelingsprinsippet, som vi da har overført til bitcoin. Maktfordelingsprinsippet er jo viktig i statsvitenskap. Og ble først formulert av en fransk mann som heter Montesquieu. Som levde på 1600-tallet. Han skrev da hvor viktig det var å fordele makt. Altså, tidligere var det da kongen, keiseren, tsaren, som hadde eneveldig makt. Han tok da til ordet for et maktfordelingsprinsipp der. Etter hans modell, tre ulike grupper hadde hver sin del av makten og på en måte helt hverandre i sjakk.
Det samme kan du egentlig si om Bitcoin-nettverket. Det en fullt brukbar analogi. Da har du brukeren, altså igjen, de som kjører fullklient programvare. Bitcoin-brukere, viktig, kanskje den viktigste gruppa. Du har selvsagt graveren som er viktige gruppa. Og du har utviklere som er viktige gruppa. Altså de som programmerer systemet, de som kommer med nye forslag. Ja. De har ingen, skal ikke si at det ikke har betydning. De har betydning i den forstand at de med å gjøre rettverket større. De med å bruke valutaen. Men de har ikke noen direkte innflytelse på disse maktforholdene. På endringer av systemet. Der har de ikke noen særlig påvirkning. Så dette de tre viktigste gruppene. Selv om du har flere for så vidt viktige grupper. Men dette de viktigaste. Og du kan se at det i en annen måte å fremstille deg den der den som holder hverandre i sjakk, sant? Det kan jo også være slik da, sant? At begynner den ene her og tuller, sant? Så er det fort at det ryker alt. Men det kan også være en slags terrorbalanse her. Som vi har sett i den korte historien da. Den klassiske maktfordelingsprinsippet, det er jo å dele makt i utøvende makt, lovgivende, dømmende. Og da i vårt system så er det regjeringen som er utøvende, det er Stortinget som gir lovet, og det er domstolene som dømmer. Og disse skal være uavhengige. Hvis vi overfører det til Bitcoin, er det ikke helt... Det er ikke helt parallelt da, men vi kan likevel tillate oss å si at graveren er det utøvende. Det er de som da håndterer daglige greiene, sant? Håndterer transaksjoner, lager nye blokker, får blokkjøret til å vekse. De som holder systemet i gang på den måten. Den daglige driften, det er jo Bitcoins regjering da, det er graveren. Utvikleren, de skriver egentlig reglene her, lover den, kommer med forslag til nye lover, kommer med forslag til endringer, og kan da tilsvare Stortinget eller parlamentet i parlamentarismen. Og så har vi brukeren, så da er den dømmende maktig, så da kontrollerer at alle følger opp vedtekne regler, både transaksjonsmessig, men også at blokket og den siden stemmer i forhold til reglene. Ja, henter fra en... Men det finnes det andre. Dette er nok de tre viktigste gruppene. Og så gikk jo vi gjennom vekslingstjeneste. Det er klart det er viktig, ikke sant, for å få i bru over til den ordinære økonomien, ordinære pengesystemet. Uten da så hadde jo dette, Bitcoin kan fungere uten, uten i bru til norske kroner, euro og dollar, men altså hvordan skulle det fungere, og det var jo bare et litt uinteressant system, men det hadde jo fungert på sett og vis, antageligvis da. Men vekslingstjenesten er viktig. Og så er det jo til slutt de som da teker imot kryptovaluta, bitcoin, som betaling for varetjeneste. Ikke så mange av de, men det er klart de også er jo så viktige. Og du kan jo si, her kunne vi jo ha lagt til mobilbrukere. Og viktig for å få opp bruken av bitcoin, så er det jo viktig å få flere til å laste ned mobillommebøker og ta det i bruk. Så er det den lagdelte arkitekturen i her Bitcoin da, men de fleste kryptovaluta er jo bygd opp på ja, mer eller mindre samme måte. I botten her har vi da systemet som sørger for å få meldinger, da er jo transaksjoner rundt omkring i systemet, ruter vi gjør det til i systemet.
Og det da blockkjører sitt, sin måte å lagre transaksjoner på. Så det da vi det sette med regler som gjelder for den spesielle blockkjeden. I dette tilfellet det bitcoin. Hvordan skal transaksjonene formes? Hvordan skal blokken formes? Og hvordan skal du da til slutt avgjøre hva som kommer til enighet i nettverket? Og da jo det her proof of work også viktig. Energiinnsatsen helt essensiell her. Og så må du ha en valuta, i vårt tilfelle bitcoin, for å belønne, altså så insentiv til særlig til gravvarene da, for det de som sikrer nettverket. Uten valutaen ville ikke dette systemet ha fungert på denne måten. Da måtte du ha sikret systemet på en annen måte. Da måtte du ha lukket deg inn mer eller mindre. Et åpent blockchain-system må ha en valuta. Altså et åpent system er åpent for absolutt alle. Åpent for å drive transaksjoner, men også åpent for å delta i den gravingen og konsensusmodellen, konsensusmekanismen. Altså det må være åpent på alle, alle sider må være åpne, og da er du helt avhengig av en valuta i systemet. Dette er basisen i systemet, og oppå her kan du ha flere lag, du trenger ikke da. Vanlig overføring av bitcoin skjer jo uten at det noe ekstra lag involvert. Da er det de tre neste her, så, og så har du da det du kan kalle applikasjonslag. Da har du bitcoin lommeboken her oppe, og så handler du, eller overfører verdier i nettverket. Men du kan ha nye lag, så da gjør det litt andre ting. Du kan da få til andre ting enn ren verdioverføring i systemet. Noe av det mest spennende i bitcoin er det som heter betalingskanaler. Det betyr at betalinger blir løftet vekk fra blockchain. Du trenger ikke et så stort og tungt system for mindre handel. Ideen er at den type handel den løfter vi vekk fra blockchain. Og så er det et eget system som tar seg av bitcoin-transaksjoner, mindre transaksjoner. Egentlig til mindre det er til bedre, til bedre fungerer systemet faktisk. Dette systemet har litt problem med store summer. Litt merkelig, men til mindre til bedre. Gjerne noen få deler av et øre, det jo kjempebra. Og med visse mellomrom så avstemmer du dette parallelle systemet. Det henger sammen med bitcoin-blockchain, men det opererer på sin egen måte. Visse mellomrom så avstemmer du, og så overfører du verdien til bitcoin-blockchain. Fordelen med det der er at det går lynkjapt. Omgår det store problemet som bitcoin har med å være et tregt system. Det er da, et kjempetregt system. Sammenlignet med nesten alt annet. Med en betalingskanal, og da er det dette heter Lightning Network, så har EUK-kapasiteten målsomt mye mer. Det er kanskje det viktigste laget som blir jobbet med nå, men så har du også andre utviklingsprosjekt. Sidekjede er spennende lag i dette systemet. Du kan tenke deg at det er kjede, så da forgreininger, en type forgreininger som ikke er og den, helt av den typen som vi har snakket om og som vi skal snakke om. Men du kan tenke deg at du hadde rett og slett en altcoin eller en annen valuta, kunne du ha på en sidekjede av bitcoin, og så kunne du ha hatt fordelen med bitcoin-nettverket sin styrke i den nye valutaen. Du kunne jo, altså det er mulig å tenke seg, altså sentralbankene ser jo nå på, skal de begynne med digitale penger, digitale kontanter. Hva skal de gjøre når de nå snart mister kontrollen med penger?
De får ikke lage, de lager snart ikke penger, sentralbankene. Det var den viktigste oppgaven for noen hundre år siden. Skal de bare gi det vekk til private? Det er jo der de, 97-98% av pengelagingen er å avlite til private i dag. Bankene. Skal de bare gi opp det, eller skal de prøve å innføre en digital valuta der også? Det er mulig å tenke seg at sentralbanken hadde laget sin egen sidekjede på bitcoin-systemet. Jeg tror ikke sentralbanken her er superbegeistret for det, men sitt tankeeksperiment så ville det være mulig. Da hadde du fått norske kroner på en sidekjede, du hadde utnyttet bitcoin-nettverket sin fantastiske sikkerhet, og da var det en del av et åpent system. Men likevel kunne du holde kontrollen på en egen separat kjede. Det er en måte en slik sidekjede kunne vært brukt på. Jeg tror ikke det skjer, men det er mulig å tenke seg det. Smarte kontrakter er enda en annen type bruk av blokkjedeteknologi. Det er særlig Ethereum som er kjent for smarte kontrakter. Og smarte kontrakter er egentlig bare program lagret på blokkjede. Der ligger det en liten programsnutt, liten, stor, lagret på blockchain. Hvis da og da skjer, så skal da og da skje. If then, rett og slett. I sin enkleste form. De kontakterne kan være mer eller mindre avanserte, men de kan være voldsomt enkle. Og da programmet ligger der og venter på at et eller annet skal skje. Og så vi har utløst et eller annet. Lightning Network har vi snakket om, det er en betalingskanal. OmniLayer er en annen type mellomlag her. Vi snakket om denne stabil valutaen Tether for en stund siden. Altså det er da en kryptovaluta som er knytt 1-1 til amerikansk dollar. Han skal ha samme verdi som amerikansk dollar. I hvert fall er det som er målet. Den ligger på Bitcoin, ja, han ligger både på Bitcoin og Ethereum-blockchain, men han ligger også på Bitcoin-blockchain, på noe som heter OmniLayer. Så det er et lag i Bitcoin-arkitekturen for å lage andre typer valuta oppå Bitcoin. Så Tether finnes i Bitcoin, og Tether finnes også i Ethereum. Så Ethereum, på en måte i to varianter. Vi har vist denne trekanten som illustrerer det som heter et trilemma, altså tre store problemstillinger som er vanskelig, for ikke å si umulig, å oppfylle alle på en gang. Det er på en måte motsatt av et kinderegg. Sant? Her er det tre ting som du ikke får i en og samme ting. Du får to av dem kanskje. I bitcoin så får du sikkerhet og du får desentralisering. Du må kompromisse på denne. Du får ikke den ytelsen som du gjerne skulle ha hatt. Hvis vi går på Lightning Network, så det blir koblet til Bitcoin, så får du oppfylt skaleringen. Du får kanskje oppfylt desentraliseringen, men du må kompromisse på sikkerheten. Her i dag så finnes det ikke noe system som tilfredsstiller alle disse tre på en gang. Underforstått at dette skal være et åpent system også. Men klart, med en gang du begynner å lukke her, så går du på kompromiss med sikkerheten. For da er det færre punkter å angripe, og sikkerheten blir svekket. Og du kan selvsagt avgrense. Du trenger ikke ha en blokkjede åpen, slik som Bitcoin, Ethereum og alle disse andre kryptovalutaene. Du kan avgrense kontrollen i større eller mindre grad. Det er ikke slik enten er de lukket eller så er de åpne. Det er grader av åpenhet og lukkethet. I
fra de helt åpne, slik som Bitcoin, Ethereum og en haug med andre, til de helt lukka, så da kan være for eksempel innenfor i grupper med selskap, så da bestemmer seg for å ta i bruk blockchain-teknologi. Et slikt system, så da blir lukka, mer eller mindre, trenger ikke en kryptovaluta. Du trenger ikke en valuta her. Det skal ikke være åpent. Det er ikke hvem som helst som kan drive og grave her. Du trenger ikke grave heller, sant? Fordi dette kan du kontrollere på andre og mer effektive måter. Så du sparer en god del her. Og så mister du selvsagt mye av det på vegen. Og akkurat nå, det har vært masse styr om blockchain, masse interesse. Dette er det nye store, alle sagt. Og nå er vi på et stadie der folk begynner å miste troen på en del av det som har vært sagt om blockchain. Og det er jo, jeg tror at det er litt fordi de ser at de lukka blockchain er gir ikke det som de trodde de skulle gi. Altså da har vi andre, vi har databasteknologi som er velprøvd gjennom mange tiår, er så godt utviklet, dekker også mange behov, at det blir mindre behov for å komme med blockchain-teknologi. Hvor skulle den da tilføre som du ikke kan klare å løse med en database? Jeg tror flere og flere ser det. Så at vi står opp med da, det er faktisk kryptovaluta når de åpner, så er det spennende her, og hvor lett de vil utvikle seg, det er noe også uvisst, sant, men det er det som er det radikalt nye her. Blockchain koblet med kryptovaluta. Hvis du husker tilbake til igjen Torbjørn Bull Jensen, så sa han at det er Bitcoin som er teknologien bak blockchain. Og så omvendt av det, så da blir ofte hevdet at det er blockchain-teknologien som er interessant, bare vi tjekker vekk kryptovalutaen. Hans synspunkt var jo det stikk motsette, sant? Det er kryptovalutaen som er interessant her. Det er den som er det genuint nye her. Blockchain er jo bare en måte å lagre ting på, og så er for så vidt, ja, ikke så spennende likevel da. Forgreiningen er en viktig del av, det er en viktig del av alle åpne, all åpen programvare. Altså, det blir kallet open source software, fri programvare, åpen programvare. Altså programvare som hvem som helst kan laste ned og forandre, gjøre endringer i. Det er åpen programvare. All slik programvare er utsett for forgreiningen. Linux er kanskje det mest kjente åpne systemet som finnes i dag. Jeg vet ikke hvor mange varianter av Linux som finnes. Det er hugavis. Mange av de er ikke kompatible. De er kanskje kompatible ned til et visst nivå, men de skiller seg fra hverandre på visse punkt. Så dette med forgreininger er ikke noe nytt. Det nye er når du får valuta inn i bildet, da blir det får du på en måte enda en ny dimensjon, så gjør det mer komplisert, helt klart. Gjør det også nesten mer interessant. Vi har to hovedtyper forgreininger. Det er de harde forgreiningene, hard fork på engelsk. Ikke kompatible. Da bryter du reglene, slik at de som kjører etter de gamle reglene, de vil ikke skjønne de nye transaksjonene, de nye som skjer, de vil ikke de skjønne. Og du vil ikke kunne delta i dette med mindre du oppgraderer programvaren din. Du blir da enten tvinget over på en ny programvare, eller så fortsetter du på et annet spor. Den myke forgreiningen, soft fork, er da kompatibel bakover. Den vil si at du tvinger ikke brukeren til å oppgradere, og brukeren her er fullklient, vi snakker om, selvsagt, de som kjører hele programvaren. De blir ikke tvinget til å oppgradere, de kan fortsette som de gjorde før. De nye tingene som blir innført, kan de enten ignorere, eller de kan godkjenne dem med gamle regler. Det spiller ikke noen rolle. Bitcoins
Bitcoin sin filosofi, och då snackar jag om huvudtypen Bitcoin, Bitcoin Core, det har alltid varit extremt försiktiga med att laga förgreningar så är omdiskuterade. Det är nästan så den viktigaste regeln är, vi måste för allt i världen undgå omstridda förgreningar. Det har varit huvudfilosofin. Hvis vi ska göra ändringar, pröva att göra det kompatibla, alltså bakoverkompatibla. Inför det så soft folk, så sant det är möjligt. Så kommer du till punkt där du kanske inte kan undgå att måtta göra en ändring så då bryter med de gamla reglerna, men i det längsta måste du pröva undgå. Andra system är, har en annan filosofi. Jag är inte rädd för att göra ändringar. Ethereum har gjort många så kallade hard forks. Någon av dem har varit omstridda och har resulterat i nya valuta. Så det är, det är risikabelt. Det är olika syn på detta. Det var, du kan inte säga att det något är mer rätt än andra, sant? Men det är olika syn. Bitcoin konservativt, Ethereum liberal på detta område. Kanske i motsättning till det jag skulle tro så är en mjuk förgrening i softfork, det är en instramning av reglerna. Hvis detta var det opprinnelige reglerna så strammar vi det in om vi har en softfork. En hard förgrening, det är när du slackar på kravet, slackar på reglerna. Det kan ju också vara att införa helt nya regler, sant? Men hvis vi tar en enkel ting så störelsen på blocket, så är den i Bitcoin sett till att vara 1 megabyte. Helt i starten så var det ingen begränsning. Och så såg Satoshi Nakamoto att hvis inte du har en begränsning här så riskerar du massa spam. Hvis det är fritt fram så vill det inte kvart bli fyllt med spam. Och så går det också ut över kapaciteten till större blocker du har till längre tid till att överföra i nätet. Så den var sett i 1 megabyte av en eller annan grund. Hvis den hade varit stramma in och sänka till 650 kilobyte, så kunde brukaren fortsatt med den gamla programvaran och ville kunna godkänt alla nya transaktioner. För 750 det är ju lovligt innanför 1 megabyte gränsen också. Hvis du däremot ökar blockstörelsen till 2 megabyte, så ville den gamla programvaran inte godkänta. Det ville bråta med reglerna. Så instramming, det är mjuk förgrening. Slacking på kravet, det är och eventuellt införing av nya krav som inte har varit för en hard fork eller en hard förgrening. Analogin här var en vegetarrestaurang. Hvis de begynte att servera kött så ville det vara hard fork. Och hvis de gick över till vegan så ville det vara soft fork. Kundaden så då åt på den restaurangen kunde fortsatt äta på en vegan restaurang. Men de kunde inte göra det hvis det var 2013 som var serverat det. Och så är det att i kryptovaluta, hvis du får din förgrening och du har ägt, låt oss säga Bitcoin då. Låt oss ta exempel från augusti fjol när det var en omstridd förgrening. Vi fick Bitcoin Cash som spora av. Och Bitcoin Core fortsätter rätt fram. De som ägde Bitcoin för den förgreningen, de fick Bitcoin på bägge blockkedjen. För bägge blockkedjen hade samma historia. Historiken är den samma. Och hade du 10 Bitcoin från förr så fick du 10 Bitcoin Cash och du fick 10 Bitcoin Core. Dubbelt så mycket då. Men det är klart, när en slik förgrening sker så vill ju också det påverka värdien av valutan. Så du skulle kanske tro att tillsammans så var de två valutan värt omtrent lika mycket som de gamla var för förgreningen. Då vill inte du vinna något likaväl. Det är alltid att det där är tillfälle, men ofta så vill du se en värdejustering på grund av en slik förgrening. Och så är det en del ting så skummelt när en slik förgrening sker, för du äger 10 bitcoin från förr, du äger då 10 bitcoin cash och 10 andra bitcoin. Hur vet du hur
farge det på det bitcoin du eier tidligere. Så du vet jo ikke det. Og du kan risikere å bruke feil bitcoin hvis du da overfører bitcoin til enten i ny lommebok som du eier. Fordi i måte å komme seg ut av det dilemma der å overføre bitcoin til, eller kryptovaluta til i ny lommebok som følger da spesifikt enten det ene eller andre regelsettet. Men hva hvis du da overfører feil bitcoin, og så har du da plutselig sitter du at med 10 bitcoin cash og ikke noen av de andre. Hvis de to leirene er litt på talefot, så bygger de inn en beskyttelse, slik at, at du ikke skal kunne gjøre den type feil. Og den type feil heter replay attack. Altså, hva skal jeg oversette det med? Men du bruker rett og slett feil, hvis du bruker feil bitcoin, feil kryptovaluta. Hvis det ikke er full krangel, altså alt etter hvilken type skilsmisse dette er, altså hvis partene fortsatt snakker med hverandre, de kan være gode venner, relativt gode venner, selv om de skilder, sant? Så bygger de inn en beskyttelse. Da er du sikret mot den type å miste verdier. Men noen gang gjør de ikke da. Klik så den hardforken, hardforgreining som vi har nå i Bitcoin Cash, den skjedde nå torsdag, der det full krig. Og ingen av dem vil bygge inn noen beskyttelse, slik at der det de som da eier Bitcoin Cash før den forgreiningen, de eier nå Bitcoin Cash på begge de to nye blokkjeden. De risikerer da, hvis de rører de Bitcoin, så risikerer de å være utsett for en slik replay. Altså, du bruker feil. Du vet ikke helt hvor Bitcoin du bruker. En har mer verdi enn den andre. Det beste du kan gjøre da, sitt helt i ro i båten. Ikke gjør noe før dette roer seg, og du ser litt av hva som blir da den majoritetsblokkjeden, og den som blir mest verdt. Kanskje blir det like mye, det vet du jo ikke, men sitt i ro. Da risikerer du i hvert fall ikke å miste noe. Så lenge du ikke rører bitcoin eller kryptovalutaen din, så risikerer du heller ikke å miste noe. Så når slik skjer, sitt helt i ro. Dette fungerer ellers litt som en emisjon i et aksjeselskap. Du vet hva en emisjon er, sant? Du er jo kvartalet på aksjer. Da vil du redusere verdien på hver enkel aksje. Du får en utvattning av aksjene. Og litt det samme skjer her også når du øker på en måte tallet på kryptovaluta. Og du får en utvattning av verdien. Kanskje kan du beholde samlet sett samme verdi, men innenfor den enkelte blokkjeden så vil du stort sett få en reduksjon av verdien. Skaper problem for brukeren dette. Dette var illustrasjon av det som skjedde i fjor. Og dette er det som nå har skjedd i disse dager. Interessant ting her er at graveressursene er viktige, på en måte viktige våpen i en slik strid. Du kan da bruke graveressursene til å sikre og styrke de egen blokkjeden. Men du kan også bruke den til å angripe motpartens blokkjeden. Det er delvis spilteori, men det er også andre irrasjonale krefter ut og gav her. Det er også vanskelig å si hvordan dette da enda ut da. Hvis du virkelig vil øyelegge den andre blokkjeden, så kan du rette på en måte graveressursene dine som et våpen mot den. Og så kan du begynne å manipulere transaksjonene på den andre kjeden. Fascinerende. Hva kunne de gjort her da hvis du skulle sikre deg mot akkurat den type angrep? Den type angrep er mulig fordi de bruker akkurat samme algoritme til å, altså samme hash-algoritme. Så hvis du skulle sikre deg mot et slikt angrep, så vil du kanskje gjøre en liten forandring på hash-algoritmen, slik at motstanderen sin ressurser ikke virker på de blokkjedene.
kunde vara en måte å avverge et slikt angrep. Ja. Bitcoins og penger, altså for et økonomisk ståsted, det går voldsomt fort igjennom da. Leif, han angav jo dette, når han sa på bitcoins så et byttemiddel eller medium of exchange, så hadde han en del ankerpunkt. Ustabil verdi, liten eller ingen grad av garanti mot verdifall, tek lang tid, verifisere en transaksjon, kan reverseres, ikke allment akseptert, lite brukervennlig. Og vi måtte jo gi han rett i mange av disse. Ikke alle, men mange av disse da. Anonymitet helt jo han frem så negativt da. Det kan jo også diskutere. Men hans argument var jo at dette er jo da, det er greit for deg som har noe skjula. Hvis du ikke har noe skjula, så kan du bare gi fra deg alle opplysninger. Litt farlig holdning da. Men vi kan jo også se på Bitcoin sitter penger på en annen måte. Anonymitet så er gode. Altså, da, vi har jo kontanter i dag, så jeg varetekker anonymitet. Vi har programmerbare penger. Det er det første gang vi har da. Vi har penger som er helt skilt fra det underliggende transportsystemet. Det er jo også nytt. Sensurfrie penger, som vi kan se på sin verdi. Denne er vel kanskje mer usikker da, altså deflatoriske. På lang sikt så vil bitcoin fungere deflatorisk, altså at han sannsynligvis vil øke i verdi, fordi det er et endelig gitt mengde penger, og da vil, i det lange løpet så vil verdien sannsynligvis øka. Du har ikke en inflasjon, du har ikke en vedvarende og eventuelt økende inflasjon. Du har en sterkt minkende inflasjon her. I øyeblikket er den på 3,9%, det har vi jo selv reknet ut. Men den går jo ned alltid fra 2020, så blir jo nye bitcoin redusert til 6,25. Og målt opp mot antall bitcoin da, så vil jo inflasjonen være ny på mellom 1-2%, tror jeg, og går gradvis ned. Så denne her, de som da er tilhengere av den østerrikske skolen, hvis de har vært inne på det da, vil jo si at dette er gode greier, sant? En fast kontrollerbar pengemengde er jo bra, men det er ikke alle økonomer er enige da. Vi har sikkerheten her, som er unik, og vi har desentraliseringen. Så bitcoins og penger har en del utfordringer, helt klart, men har også en del interessante nye ting. Lagring og verdier, ja, stor risiko. Da kan vi innring med Leif. Kommer en langsiktig, altså så langt i den 10-årige historien, så har jo bitcoin vært en bra form for lagring og verdier. Selv om den er ustabil, så har han i den langsiktige utviklingen hatt en enorm verdistigning. Er det selvsagt ingen garanti for at han fortsetter det? Det er det siste året at han har hatt hadde i bobla her, i kraftig bobla. Ellers har han økket målestokk, unit of account. Det er klart det er vanskelig å bruke bitcoins og målestokk, fordi han svinger så mye i forhold til annen valuta. Du må se dette i forhold til annen valuta. Det er ikke så interessant å se dette isolert innenfor bitcoin-systemet. Jeg tror vi stopper her, og så har jeg redan noen lysaktimer jeg kan nå eventuelt kikke på selv også. Dette er bare oppsummert viktige egenskaper for penger. Så det er litt annerledes enn disse her, funksjonen til penger, det er altså byttemiddel, oppbevaring av verdier, målestokk. Det er de tre hovedfunksjonene til penger. Men hvilke egenskaper bør penger ha for å være gode som penger? Ja, de bør være avgrenset i mengde. De bør være varige. De må være det som heter ombyttbare, vanskelige begreper, fungible på engelsk. Altså, Torbjørn sin 100-lapp og min 100-lapp er for alle praktiske formål helt identiske. Og da, selv om de har et serienummer på seg, vi bryr oss ikke om serienummer de. Hadde vi gjort det, så hadde vi gjort det voldsomt vanskelig. Din er like god som min. Det er det det betyr.
De må være delbare. Det må være lett å lage mindre enheter. De må være transportable, og i våre dager også helst over internett. Og de må være vanskelig å forfalske. Og da, vår egen litt subjektive bedømming, så kommer bitcoin ganske godt ut her. Vi har spørsmålstegn på varige, men vi vet jo ikke hvor varige det er. Og et lite minus på, på ombyttbare, i og med at det er så, det er sporing på vårt alle nivå. Helt frem til identiteten din, der stopper det. Men innenfor bitcoin-systemet så er alt sporbart ned til minste øyre, for å bruke Klaus Johan sitt uttrykk. Ned til minste satoshi er alt sporbart. Så den ombyttbare greien, den er ikke helt bra da. Vi gir oss der, og så eksamen tirsdag. Må vi i hvert fall sikre oss at alle kommer inn på eksamen, og eksamen er 4 timer. Så for sikre skulle gjøre ikke ferdige ting, og vet uansett hva som står. Det er viktig. Og så da er Viceflows innlevering. De jobber i Word, Excel, hvor den måtte være, og leverer via Viceflow. Og andre ting, ja. Så Torbjørn sa, er det i tvil om hvordan de skal forstå oppgaven? Skriv ned hvordan de forstår det. Navn på oppgaven, studentnummer, gir det seg i Viceflow. Jeg mener det, jeg synes selv i Viceflow, da har jeg ikke til studentene, så har jeg bare meg, det som har hatt eksamen i Viceflow. Noen som vet det? Ja, for det. Du logger inn, så da er det gitt. Ja, så da er det gitt. Ja, da føler identen deg. Ja. Så legger jeg ut en lenke til, sannsynligvis legger jeg ut en lenke til evalueringsskjema, så jeg oppfordrer alle om å fylle ut. Så får jeg snakke med Torbjørn, men jeg tror det er like greit å lage et eget. Voldsomt enkelt. Det skal ikke bli mange spørsmål, men viktig å få dere tilbakemelding, sant? Fordi jeg håper jo at dette kurset kan gjentakast. Og da er det mange ting å forbedre. Viktig å få innspill til ting som kan gjøre et annerledes sjele forbedringer. Absolutt. Så, da håper jeg at dere tar tid til. Så da får de ha takk så langt, og så lykke til på eksamen. Ikke noe å frykte. La oss ha tjekket på strak arm. Ja. Takk for nå. Så får jeg og du ta en...